Og þetta heilaga evangelie skrifa Johannes evangelistur í 24. kapitlunum, versinu 24 til 24, og ljóa það svo úr Jesu hana. Men Thomas, ein af hennum tölv, hann som kalla Stylimos, kemur til Tvíbúru, var ekki sama mitt af hennum. Og Jesus kom. Hine lærersvenne søtte ta vi henne. Vi tar å se Herren. Men han sier vittar, suttje ikkje nekla merskjene i hunden hans herre, og få jeg ikkje at hunden møyna i suttje hans herre, vil jeg alls ikkje trykka på. Og åtta av de er skjøttene var det lærersvenne hans herre atter inne, og Thomas vittar. Jesus kommer i en dittna var lastar og stå mitt ved midten herra og sier Frigjur vil vi til kom. Så jeg sier med Thomas Kom her ved fingretunnen og sutt hendur mun her og rett håndtunna her og legg hana på sugen mun her og vær ikke vant sikven men sikven Thomas sverar og sier vi han Herre mun og Gud mun. Jesus sier vi han, Elke at du jo ser meg, hever du tro. Sæler er deg som ikke sover, men tro på tal. Amen. Thank you.
gode feriebarnet og Herren Jesus Kristus. Den er på fire. God god og himmelske ferier, takk for at du sendte om Jesus. Takk Jesus at her som tve eller tro er kommet sammen ut under navnet, her er du midt i midten. Styrk opp på disse løtene ved tunn året og tunn andre. Halt opp om oppe i trunne og styrk opp om i vånene og lad kærleikene være livande i okra mitt. Vi er ved om og tunn av Jesus. Amen. Kristian vær sonur Jakob Møller Mittjord ur Porskjøre og Jon og Olof og født Kristiansen eisne ur Porskjøre. Kristian vær næst eldstor av fyr. Hine gjør Pott, Jekvann og Berit. Etter de allskolene i Vaje bygger Kristian enlærer til Hjalten Davidsen. Men han måtte gjøre seg. Fra vattnet var Kristian sjukur i lungen. Ja, afra fløyen var støvart olvarslig, og var Kristian heimadopp. Og hessen likans veiklaikje hans var gjørte at han ikkje meknei at fullføra lærtøyen. Han kunde vera innlagtur av landsjukkerhusen og i vinkur, omkontøyen, i mannen. I fyr og fjers, 24 år gammal, får han av lærarskolan og gjør sitt liv her 4 år siden. Etter samme år begynner han som lærare av Eidreskolen. 2 år siden og først gjør Kristian en av lærare og i Norge. Her var han i 17 år til 2005. Da han etterkom av Eidreskolen og starveis her til 2008, 30 år etter at han først og fremst fikk stær her. Bare 3-5-4-5 tok han orska i froskaborskjøtjen. Kristian treis vel i lærere særmen og lærte vel et. Og nærmere ganger åtte en roman, mann og ved en stor hjerte i hånd. Det er glede Kristian til han gjør det som trus. Jeg sørte at Adnan skoleflokken, han var flokstærer til å møte hjemme til seg og Mikael. Og i august 1. Gyftes Kristian Mikael og født vann på kvall. I august i år hadde det kunnet se atter av 40 år. Det fikk 2 barn, som de etterlagte om, Anna Nadia Berg ur Ukraina, som de følger på i 4.5, og Ragnar Midtjord ur Tjekkia, som kom til å følge av Teus. Anna er gift frimod ur Kvalpan og eier til 3 barn, det er Kristian, Ara og Jossa. Jeg har flyttet til å utrive om hver tonleikeren som fylte mest. Vi badna hjemme i hans her, det var nekker tonleiker og sang. Jakob, pappa tar elsker i sang. Hei, Stranger Corey, Horstjer i flere år, og spalte sjolver, ljøfer. Miska i fjoltrusjonen, kjekte han et marmonium til glede for hjemme, og alt som kom av godt. Bøtnene lærte han låter og spille opp på ham, og etter et heim, sinnskjøn. Det var mest salmer og misjonssanger til sum. Jakob var formøver i Korsis misjonshus. Hverfor Jakob Kristian Kristiansen var sjanker i Kristian. Pott, sonneren, ble jeg spille ord i Kristian, 16 år gammel, og Jekvann, bare første 15 år.
Bara gärna. Kristian Sjöldur spalte bara gittar, banjo och klaver och harmon. Estu i Svenskar på den postre spalte i några bajn. Han lärare av Rekve, han sa han. Stå som har lagt. Detta var, va? Kan förestå kyrkesang. Tålägor och sankor fyllt och allöj hans här. Eisne där orskan svann mer och mer och eisne nu änden marskajst. Musikalska var han på ängor. Han hejar så sera bärgård och gott lind som bära fan beråd. Han var mittor och hjärstadgåvor och blodjur mot jöklar. Hedda mest i skolarbötten i väl, svärsfällar och inte minst hans hade han äckna kom och böt. Rådjur bär han med inte fram i av och säger inte på nej. Fria mig. Och inte klantor när han kom, gåvor vid öpp. Systeren säger han var störst av sikos. Tålen bär han. Så ser han. Hese evnene hjälpte honom. Och tjock honom. Han ser han nu. Och i nästa land. Jag heter det tjock vi, och inte minst när det tjock vi måter. Han lärde två av tog han lärde, och omgång tog den jag hans. Viljan hejan att lära att lyve, en god enläge som en lärare hever, ästne viljan lära sin äkna bör, och ett av dem motiv och skolan. Jag tror att konan skulle möta långt på en tjej och det låg med er på landsjukhusen så var lejtdoktor Hansare att leka på öppnande och få artikeln och i skolan. Anna dötteren säger hese årene på och i papen fyllte halvfjärs. Hovas vi inte är biologiskt och i familjen så har du lärt mig allt en pappa ska lära sin dotter. Då jag lutar efter att barna minnen kan jag minnas att ofta att mamma säger nej kommer till tog och du säger ja. Då rönt jag stola mig det bästa du kunde. Du har lärt mig skriva, läsa, suckla och så framvägs. Jag ser stäcka vid tärger till goa bleda linda och goa jobbs tål. Jag vill tacka dig fyra att du fick kärleika och märleika och jag ser att tack så fyra att du fick akkurat tikko som vinner för dig. Personen, Rimo Berg, säger ägste frakosen hej. Hörde vi turar tjänan och hos åtta kristna ästne hörde sig till arbets och så alla färnar till dukter efter fotboll. Kristian efter Bayern München och tog efter Liverpool. Ragnar lät för stotton in en stoj på en skål. Här han sätter år av sin bästa vin. I röjde här att toja vår stöjning. Jag skriver om en gåan vin. En vin som är värdig här från början i av och kvoj. Och kvoj han gördes med kattaste viner. En av sådja uppvin, en av kan rockna vin och mest av ödlån en som kärmet vin. En dens person. En god vinner till
ikkans uymyndan tæra liva uttan. Ein som ger luiv er sinne lakna. Ongen er som han. Ein personer er öttest fyr. Ein personer, altså er öttest fyr a missa. Ein personer mer tölvar til luiv. Han eisen en vinur som gleder meg til å gjøre langsning. Det nekva sjøver jeg kunne sagt om min vin. Han og jeg har vært ofta seg fotboll og i sjånvarsen sammen og trutt i kaffe. Vi har ofta svart tonlag sammen og sutt. Vi tar seg sammen om søvn og atrona. Vi tøyma. Vi leser oss til bøker og lurer til gamle og kultur. Fyrir tíngu við vandja tura sjána, menn ekki meir. Men við fóa þetta allt úr tíð okkurs vegna, menn nú hann vestna við negg og hann lasta ekki lengi. Men alla tugina ég hefði og hefði haft sem að við hún er munar bestu og gleðjastu lögnar úr lögum við tugin. Skriva om en gåvan vin. En vin som är värdig här som jag börjar med. Och här som vinner är eisen, papen. Sankor och tonlager varför Kristian Persson pratikar er för andra. Så lades kunde se det om Kristus. Håll och gottna, håll badgen och gottna, hej, bor ju som är. Och vi tjatar dig ofta. Och här badgen är just som tar platt och du spelar oss inte själv. Hit, Vinko, och systern och badgen, hit badgen, så det får komma och löda själv. Her sangur og tónleikur verðin vittir. Þið minnast æsni hversu, og þetta eitt karst minna, hversu innilega hann ber fyrir til hún öllu og familjinn í allar. Kristján kvöldi og í Kristi og fríin heiði hann í hjartanum. Sangurinn hann elskaði ferði að syngja röð, gengi ég heiðar fjöld og del. Og Jesus sentja, og það var orsøkjum til at du valgte etter teksten fra altaren, sentja vi om Thomas. Men han Thomas, sier vi lærersvennerne, suttje ikke naklamersen i hånden hans herre, og få ikke lagt hånden min i suje hans herre, vil de alls ikke trykke. Han vil ha prekk. Og Thomas fikk prekk. Men han fikk etter prekk, Det har hjulpet okkur. Det har vært ikke så nekkun givet at suttje hitta Thomas. Men Thomas fær høve til å suttje suju hans herre og hendene hans herre. Okkar er vekk. Og åt at det er skjedd vår lærersvenn hans er atter inne og Thomas med peimund. Og Jesus kommer med en liten av vår lastar og står midt og midt i terra og sier Frigjord vil vi til. Shalom. Det breiske året for fri. Det alt det som god til å tilåge. Frigjord vil god og frigjord vil hver annan. Og det andre rydgjordømet og han vann som et eier av Krist. Det som eier hendt han fri. Jeg vil fri vil god. Om så ofrigjør rundt av noen. Og som frigjør ber og gjøkner deg. Og man har løtt deg for å høre om en doktrin av synder og med doktrin. Så jeg sier av Thomas, kom her ved fyrtetunen og så kjente munner og rett håndtunnet her og lekkende og sønne munner og ver ikke vattsikten, men sikkene.
Thomas var ikke frem. Den leser vi ikke, men vi sørger ham fra knæ og hjalp deg, Jesus. Thomas sværer i seg igjen. Herre min og Gud min. Thomas sa og tror. Johannes sa eisende grøv Jesu og tror. Vi får løyre til altså Kristian og at himmel er suttje Jesus i årene og tryggva at Thomas verja sa tessens og Johannes og at himmel. Mång under teken gjør vi Jesus eisende for egen og den lærersvenne synen som ikke skriver i Jesu bog, men hette skriver til disse tullet at Jesus er Kristus, Son og Guds. Og til disse tid, tveide trykva, skulle jeg være lov i navnet hans. Vi tar bare se herre, så det læres hverandre. Gud gav deg dit, og det sagt. Så vi. Vi tøkker vi viding, vilja vidt vi Jesu åren med seg fri og minne om Kristian Magnar vidtjør. Det var vi igjen. Gå Jesus vidt, takka fire, at Thomas vidt løy og suttje deg. Takka der fire, at Kristian vidt løy og suttje deg. Takk at jeg, synes om det, fra badnet her til han nu, etter et liv som ikke bare var min, men mengen tungt og trått, kunne komme og tunne hennes. Takk at du helt hun opp, vi er som sannsynet om til Jesus. Vi bia fyrir kone og bøtnum og ommo abba bøtnum. Vi bia fyrir familien i allar Jesus. Til hans er nærmengum, starfsfélagum, skúlanum. Vi bia om at du vil ta signokna og gjev okkur trost og styrke og vongru til. Nu synkur Jóna Pólsdóttir Jakobsen sentje etter Einar Jónsen grunda af því. Stæðu sjálfur af hér. Thank you.
Jerusalem.
Kişanı hatta sırkımı hayır onun evvelen de samçak. Ha, tatlı ki sınavı için konu iyi puan dinimizde hot olan yoluna en önemli bir tatlı kesinlikle. Sen, bir reysas nü, o beyler ve çizme standa susunca bir Yesus ve o şalaka, onu bir şakla bölümde bir çizme bölümde.